Så vi kommet til løtene, her som vi skulle avduka, lukka som hver ikke penast i sånn landet ganske, men beste leieren i Gossesøy. Nå skal jeg lukka hava listan kommer her på en til å skrive det nye ångstene. Jeg har råta rundt ved papuren og så la jeg ser at vi finner jo en chatter så her var det. Ja. Og det har vært trutcher toppkandidater innan til allmänna. Og det har vært Dennis Holm, borgarstjåre i Vox kommune, Hedvig Johansdøtter, som stjåre i Dona, og så det Joel Underleitnon, som stjåre i Posta. Så var det en trutcher topp kandidater innanfor det privata, Odni Ellefsen, som stjåre i Bank Nordic, Odni Jakobsen stjåre i SMJ, og så det Jon Hard Mikkelsen, som stjåre i Språtanon. Og jeg kan nesten ut til å si hver i domsnevntene, hver det som har valgt her. Det Guri Høygård, som stjåre i Visit Faroe Islands, Christian Nagata, som stjåre av Sendestovene, og så det Susanna Olsen, som nomslektare av Froska Persetsen. Så tar vi først årsens leiere i privata geiranon i 2019. Og vi kommande skriver domsnevnten, at årsens leiere i privata geiranon hever bæge klassiskar og nutøymans laslo egenleikar. Han tog vi starven i en neka meldurkjenton tøyarskeie som fyrtøkene var ui. Det ganske nok nekvar fyrtøkker som meldurkjentar inni middelen. Og vende gongtene til at mån har gått iverskått på stotta tøy. Fyrtøkene i det nutøymans kjørt og vel bjolva futjarlia. Jeg vet ikke om nekar kan gita. Hesen leieren menneskensliger, mjuker og megnar samskifte vid einstaklingen, ens vel og store håpen av starsfølge. Fyrekommande og spaklige linte hansara samt finna vid professionalisme, tign og tøyelian laslostuil, hever visst her at han færta besta fram i sånn starsfølge faglige, ens vel umont til samstarv. Hette vi visser at fyretøkene under hans herre Lasle har flott seg fram av lei, her som starsfolk truvast. Årsens private leiere i 2018 stjåren i Bank Nordic, Odni Ellefsen. Ellers der. Ja. Stora takk for det. Og jeg synes det som en stor heier er ved midtelen første tilnevnt til at det årsens leiere, og så igjen enda eisen så er det valgt. Og jeg skal ærlig innrømme at jeg fikk å vite at jeg blev innstedlar. Da blir jeg nemlig eisen å huske om hva ser mest lasslene til åkken i Bank Nordic. Og så mye at man kom ned i høst alt, at de ølige kjøtt, asene selv at det var bestemt ikke einmannsavrik, et eller annet, at det var nok mer et liavrik. Og det vil jeg si på den måten at det alltid er så bygger av bare allit, samstarv og felagsmål. Jeg kan nevne Bank Nordic, det fevner om, eller Bank Nordic samtale, det fevner om Bank Nordic, trygt, om Kien og så Nordic Live. Vi omlai 400 folk, og vi så i 3 London, altså her i Färjön, i Danmark og i Grønlandet, og vi av 20 delton rundt om. Og det sier seg selv at det krever en vel samspelande, eller kan man ska kalla det laslebalk, för jag kunna styra en sån hvordan først nu har vi relativt stora företag och eisne rymeliga, vad ska man säga, hon nog så, alltså jag vet inte om man ska säga, jo komplexare företag som Bank Nordic på en eller annan måte vi tar visst som vi har, och så samståndes strømpa etter hvordan jeg gjør gå urslit, få glede kunder og ikke minst glede starsfolk.
Vi Geransten og ta vi så en 4-manna lastelbalkor som saman sjåan vi nevntene, tega avgjerer, vi stingo til korste, mal, for alt samtid i bægi i Fyrjon, Danmark og Grønland. Jeg måtte nevna Tord Arke og Rona Nørregård og Per Kristiansen, som saman vi mer mynda lastelna og i Bank Nordic samtid. Og det skal ungen lykke seg iver at det heieren han tilfeller, eller at de har minst lykkende oppe på i han som av. Samstånds vil jeg si at om vi ikke var omgjørt sånn det av en rikvo av øyelig beid donalium og eldtoan leieren som vi der, så har neivan nægger heller innstidla hver ikke med skrastryk og okkon til å være årsens leiere. Jeg får til sjåen til eisen jeg takka okra leieren i Bank Nordic samtalen som og metalige tøyande 4 okkon røkka til malen som jeg nevnte Janne, her under at du skapa jøgtenskikkene bei tvørstrom delter, virkesøker og land. Og at enda må jeg sjående eisne rosa okkara starsfalkon. Og ta hva skal man si, at det og ta hos i særlig eller man kan si sjående i dagligdagen metavita fungerer veldig vel. Det kan alltid gjøres enn bedre til at jeg kan vite på okkos leier. Men vi særlig rosa dem 4 at han maten det har mottidget vi har gjort rettelig store og nekva brøytingar. Her det sett noe her. Som har sett, jeg vil si, helt oluksalig, eller omettelig stor krøv til teg. Startfelsen, og ta halt jeg vite var mest en øyeliggående oppbakning og en seragående lojalitet fra dem. Så det skulle de eisen ha stora takk for. Men enda nærfer, tusen takk for heiren, og takk for en gående dag her til, og fremholdende godt kveld. Takk for det. Jeg halte til at henne som var innstilt i eisene skulle vi lukke heva opphebant til private leiere, og de var Åtne Jakobsen, som stjóri i SMJ, og så det Jon Hard Mikkelsen, stjóri i Språtanon. I skilja landet Åtne Jakobsen, han ikke her i landet noen, og i det, men Jon Hard Mikkelsen, han skulle være i Ångstane. Han i Ångstane? Yes. Lukke heva det opp. Ja. Det topp 3 og så eller topp 2 og så av leieren. Ja, så færer vi til den allmänna leieren. Og til innstidlaget her var som sagt Dennis Holm, borgerstjóri i Vaje, Hedvig Johans døtter, stjóri i Dona, og så var det Joel under Leitenon, stjóri Tja Posta. Og domsnevnden sier om årsens leiere, Tja Tui allmänna, at hesen leieren meknar at venta dæperskikkene og avmakt til årreie og kjølsalit tja visskifta følge søgnon. Vi kommande gonger undan og gjør daglige visskifta følge førleikar, trygg og treste og på egna mått innan skolagångt og arbeidsmarsneinon. Mivisa og trøttelige arbeid tja hesen leieren samantvinna vi trygg og på menningar møvelager tja einstaklingsnon har haft visser at vi til førjon kjent for å kunne bjåa et fjøltått av skola og arbeidstilbud til okkara borgare som ikke mekna et togjerskei i løvnån. Årsens allmenne leiere fer imisk endermenningar og atøk og vart arbeidsplås at spretta og blåma her hon hegneslige leier. Og i endernuslo handler hittar vi 4 kommande starsfolk som og aleies eller kommende mål i en empowerment og rehabiliteringsgångt. Ikke just og nekvi av tar vi sia at lengt tøyer avvirskan av hennare innovativa hoksenarhotte hever vi vitla at just at i førjon våre trendy vi endernusle og at hoksa boradikt. Årsens allmenne leiere i 2019 stjóren av Dona, Hedvig Johans døtter.
Takk for den store heiren. Takk til tikkene synergi som skipper fire i hessen tiltaksjonen, og takk til tikkene som har tilnett med til årsens leiere. En særlig takk til alle tikkene som starvesan via Dona, til styre, daldaleiere, og til starfolk og lærere som daglig gjør det til beste til å røkke malen til Dona, via stola okkar nærmengon og arbeidsfolkon. Urslit av tikkar orsko og uilova orsøkje til at nærmengar var møtter og stolar vujar, anten i arbeid eller utbygging, og at fyrta pensjonister kon truvast og mennast okkar verstøvun. Eisne en takk til nærmengar og arbeidsfolk av Dona som tager av avbjørngnon og tilboen til okkon. Vi har brukat Dona som en lovfjöld til å komme vujar. Sølskynsøvnar sjukkast atter og høyrast atter samtidig. Tøykan ombåndet Dona stande her det. Stora takk for det. Og i det her evne vi mening til okkar oppgave som leier syrja fyrir at arbeid gjør mening til okkar starfolk. Her som vi vujande vita Dona nokku sérstøva. Tog vi arbeid vi folkon som innskja stål etla hjelp å komme vujare til å få et virkeliv. Det og i seg sjølven meningsfullt. Det å slippe å være parstre av livsøvn til øren til en gava. Det å slippe å oppleve og være vittne til at sjølsalit og sjølsvire styrkjast, karmar vukkast og opplevingen av verleggen brøytest. Arbeid av Dona ved stola vaksne til virkeliv det fram ur meningsfullt og gjevant. Dona for alv har gjort mån og løvene til mongon, til sørste 22 årene. Det mong som møter gjeranstenen og framtiden i en nødjan hatt, til tar jeg førlegger vår menter og tar jeg mynd av seg sjølven og møleggen og løvene var brøyt. Hette alt til å ha møtt okron som må tro på deg og givet av møleggen av mennast, og som har givet ham en spekling av å være en som etnast. Hette meningsfullt. Men jeg husker at det lykker mye hva det for starvstøy vi starvast i, om vi starvast i futterheimene, vinnene, eller vi omsorgene, til vi har ødel avvarskene til rundt om oss. Vi leser av og speklokkene for nøren. Spørningen hvordan vi brukes avvarskene, og to. Gjør oss folk rykere eller fatakere av å være sammen med oss. Brukar vi dere avvarskene til å skape tryggleika og kveika, som stod og undra at vi det skjema vi blåma og virka, eller avvirka vi teia en hatt så det køvast og styrna. Letja vi dere etter at dere starfolk og enda malja stånden etnast, eller dere sjølve vi røyna dreia fram. Det er spennende sørste årene jeg var parst av virksomhet til Dona. Vi har lagt dere etter å hitta lengt, seta kaos, rådfesta og røyna åkjent øker for å bedre tilbøyen til Dona til arbeidsfolk og nærmengar. Men enn det nek som kan gjøres bedre. Jeg hørte Terje Vestergaard synge vekra sangen «Tøyen fer», og jeg ønsker at enda vi en brot i sangen. Som oarstreimer tøyen fer, som mengan her og strongur, og narre fosse nontaber, til sjåtare da gonger. Ta farna ønsken brøyta kan, og år som vår tala, ei heldur nega megna mann a fua örv a snæra. Berstaveren fekk det, tan einaste i eie. Årele etter Hans Jakobsen eller Hansa Bakka. Vi tar bare det inn i det av virka. Til det vi kunne avvirka, brenna for tog vi gjøre, og skapa tryggleggans som skal til, for at okkar starfolk kunne virka, standa rådfest, etla røyna nødja leir. Til det som skal gjøre mening. Takk for. Ja, takk for det, Hedvig. Og henne som var innstittleie, det var altså Dennis Holm, som er borgerstjåre i Vaje, og så er det Joel under leiten og stjåre i Posta. Jeg vet at Dennis er ikke her i det, men Joel, er han der Kastanjer? Her var han, ja. Gjør så vel å komme opp og et blomme til seg. Ja, hjertelig at lukke beie. Så
så vi at nå til veis ende. Det som hender nå til det at noen av de kommer til å være hjem, at hitje etter X-faktor og et møvelig og øron, og det er ikke galt ut, slett ikke. Men hinne færre, Åman og Katrine Kristiansen, a få seg en drink, akkurat leskende, og så er Panorama 18 år til afterparty. Og som vi nevnte Johanne, så det klokkan til håndbolter nå. Vi får heira årsens leiere nå under her, og holden 5 tar bryr håndbollsdistren, på 4 håndlegg vi, og så vi taxabile eller bile, Åman, klokkan 5, nye Katrine Kristiansen, og så klokkan 6 bryr så afterparty og Panorama. Og taxabilar, en sørste chans til å skrive seg opp her, annars kunne du køyre selv eller genka til resten finnes av sted. Jeg har alltid for å takke for i det, og vi sørges etter årsens leiere det neste år til det formelle, men ta oformelle siden i kveld.